Og det Simen Seberg Rommetveit som tar kommandoen gjennom svingen. Observert med klokke I hånden, så vi antar at han da haren I dette feltet. sekunder på første 200 meter. Og vi skal frem til passering 400 meter og harde passering på 57 cirka og 58 på Ranheim-gutten Ole Sivert Røyrhus. Så det Volland deretter, Oddne Nordland som I ryggen på Ranheim-gutten. Men det et samlet felt I det de passerer 500 meter. Og vi ser at Theodor Berre Jakobsen avanserer på bortre langside og leder han inn på 600 passering på 1.26 og får noen meter ned til Ole Sivert Røyrhus. Men Ole Sivert svarer her gjennom svingen og opp på siden av Theodor. Og det Røyrhus som har mest å gå på og leder ved 60 meter igjen. Og en fin avslutning her av Ranheim-gutten og går inn til seier på cirka 1.55 Theodor Berre Jakobsen og Oddne Nordland deretter.